Hei igjen! Jeg liker å lese om Albert Åberg. Har du lyst til å høre en bok til om han også? I dag så har jeg funnet fram når han skal ha fest. Bursdagsfest. Har du hatt bursdagsfest eller vært i bursdagsfest? Det kan være gøy, men noen ganger så kan det skje ting som kanskje ikke er så gøy også. Skal vi høre om Albert og hva som skjer i hans fest. Her er Albert Åberg. Han er i godt humør, for i går fylte han år. Og på lørdag skal det være bursdagsselskap. Han skal ha eget selskap, helt på ordentlig. Og så kommer tante Fifi. Hun blir en stund for å gjøre i stand til selskapet. Hun har ingen barn selv, og hun er alltid ekstra snill mot Albert. Ja, dette skal bli moro. Det skal bli et virkelig fint og morsomt barneselskap, kvitrer tante Fifi. Hvem skal vi be? Det skal være Victor og Milla og meg, så klart, sier Albert. Da ler tante Fifi. Men dere leker jo sammen bestandig. Nei, nå skal vi ha et ordentlig selskap med mange barn. Du får be akkurat hvem du vil. Men det er jo Victor og Milla jeg helst vil be, ler Albert en gang til. Nei, nei, ler tante. Da blir det ikke noe ordentlig selskap. Det må være mange gjester, forstår du. Et riktig flott kjempeselskap. Du kan for eksempel be hele klassen. Men da kommer pappa. Hallo, stopp litt. Det blir for mange. Så mange har vi ikke plass til. Det greier seg med 8-10 stykker. Tante og pappa bestemmer at det er akkurat passe hvis de ber alle barna i gaten. Det blir 10 med Albert. Straks setter tante på seg forkle og setter i gang. Så moro det skal bli, kvitter hun. Og så mye vi har å gjøre. Oi, masse lapper. Her, og tante som ordner. Hun skriver liste over alt som må gjøres, og kjøpes inn, og bakes, og ordnes, og det skal lekes. Vi trenger ikke det, sier Albert. Vi kommer jo til å leke i alle fall. Ja, men i et selskap, da skal det være spesielle selskapsleker og konkurranser, sier tante. Og så holder hun på å gjøre rent og henter varer og baker mange forskjellige kaker. Albert hjelper til, smaker litt på deigen, men mest venter han. Og venter og lengter. Det er kjedelig å vente på noe som han gleder seg til. Endelig kommer lørdagen. Ordner håret sitt. Og. Alt er klart. Kaken er ferdig og det er dekket på og pyntet. Og Albert gjør seg fin. Han har den nye genseren og skjorte og slips. Ser du? Og så ser du her. Det er svenske flagg. Ja, for Albert han bor i Sverige. Åh, selskap! Det er spennende. Og ballonger, masse ballonger. Selv om alle er litt stille og generte i begynnelsen, for i selskap er det liksom ting litt annerledes. Man har jo de fineste klærne på seg, og venner ser liksom ikke ut som de pleier, og barna har nettopp fått hver sin ballong og hver sin morsomme hatt. Alle venter spent. De tenker på lekene, og på kake, og kanskje de får godteri? Eller, ja, er det ikke ganske sikkert da, at man får godtepose? Eller kanskje siden? Det er i hvert fall spennende. Men kanskje er det mest spennende for Albert. Han får jo alle pakkene. Han får tusjpenner og et fint byggesett, småbiler og badeskum og blomster.
Jeg synes kanskje de ser litt misunnelige ut, de guttene rundt han, ja. Ser du? Det er litt sånn at man ønsker at man selv får gave også. Vær så god, kom til bords, sier tante Fifi. Nå skal det bli saft og kaker. Det står navnekort på alle tallerkenene, så alle finner plassene sine. Men Lotte går til tante og klager. Jeg vil ikke sitte ved siden av Martin. Han klyper. Jeg vil heller sitte ved siden av Anna. Tante bare bytter kortene. Snart peker Anna på Viktor. Han forsyner seg en gang til. Det er vel ikke lov? Flere barn slutter å være sjenert. Se, Ubbe, han fikk et større stykke. Og hun tok rosen. Ta det rolig, barn, sier tante Fifi. Det er kaker nok til alle. Det er gode kaker. Alle spiser så mye de orker. Nå er det på tide å sette halen på grisen, sier tante. Nå begynner lekene. Alle får bind for øynene og hver sin tusjpenn. Det gjelder å tegne en hale på grisen på riktig sted, selv om de ikke ser noen ting. Har du prøvd det? Det er ganske gøy. Og noen ganger så får man er det noen som har lagd en sånn hale, og så kan man liksom sette den fast også. Da blir det mye morsomt. Noen ganger så får kanskje grisen halen på nesa, eller på ryggen, eller. Martins hale kommer nærmest. Sara hvisker til Milla. Jeg tror han kikket. Hva tror du? Ingen krangling, sier tante Fifi. I dag skal vi bare være glade. Alle skal holde fred med hverandre. Og nå, alle barn, nå er det tid for fiskedam. De får fiske i tur og orden. Nei, se. Ser du? Det kommer en krok på tantes skjørt eller på forkle hennes. Bak forhenget står tante og henger pose på kroken til hverandre. Det er godteposer. Eple, banan, karamell og rød kjærlighet på pinne. Men Martin synes det virker som Ubbe har noe grønt i posen sin. Det er nøyaktig like mye hver pose, sier tante. Men han fikk grønn kjærlighet, sier Martin. Men du fikk jo en rød, ler tante vennlig. Det er ikke det samme, sier Martin. Men det er akkurat like mye, det kan jeg love. Så ikke vær vrange nå. Her skal vi ha det hyggelig, ikke sant? Vi skal leke, og vi skal ha konkurranser. Konkurranser? Oi, først skal de gjette hvor mange bønner det er i glasset. Det er en ganske gøy lek. Kan du putte bønner eller steiner eller noe opp i et glass? Og så skal man gjette hvor mange det er. Det er kjempevanskelig å telle i hvert fall, så man må nesten bare gjette. Og så blir det spørrelek, men så blir Sara leisa, for hun ville heller vært på det andre laget som vant. Opp med hodet, kjære barn! Kanskje du vinner neste gang, trøster tante Fifi. Ser du, hun gråter litt der. Ikke så lett når det er mange som skal være sammen og ikke pleier å leke sammen, kanskje, eller i hvert fall ikke i selskap. Og nå skal de leke gjemsel. Alle stormer omkring og teller og får brus og is, og jentene låser seg inne på do, og så vil de ikke være med lenger. Det blir litt mye tullball. Alt blir virvar. Oi da. Jeg tror det blir litt slossing. Albert synes nesten det er bra når klokken er 6 og selskapet slutter og barna går hjem. Tante rydder og tar vare på kakene som ble til overs. Ser du? Det ser litt sånn sliten ut da. I det hele tatt. Ballongen har gått i stykker. Neste dag spør tante Fifi. Var det moro? Var du fornøyd med selskapet i går? Takk, snille tante. Kakene var kjempegode. Og det var fint at du laget så mange. At det blir nok til selskap som er helt mitt eget. Se, i dag har Albert akkurat en sånn fest som han vil ha. Med bare Viktor og Milla og kosedyrene. Takk for kakene, tante Fifi! Det var festen hos Albert Åberg. Og
Og noen ganger så er det sånn at det nesten er best når man bare er sammen med de man pleier. Men det er jo hyggelig å ha litt større selskap også da. Noen har kanskje alle som er på avdelingen i barnehagen sin. Noen har kanskje alle guttene i klassen eller alle jentene i klassen. Ja. Men det kan i hvert fall være litt lurt at de voksne hjelper litt til. Og at man kanskje blir enig på forhånd om at man skal prøve å være venner. Det er ikke så lett. Jeg ønsker deg en hyggelig dag, selv om du ikke har bursdag. Jeg er heller ikke bursdag i dag, men jeg synes det er hyggelig å feire bursdagen min da, og bli sunget for. Så, hvis du kjenner noen som har bursdag, kanskje du kan ringe til dem og synge for dem i telefonen. Eller spille i syngen en film og sende. Det pleier også å være ganske populært. Ha en fin dag!